Det her, det er den mørke middelalder, bokstavlig talt. Her jeg nå går gjennom Nidarosdomen har folk gått før meg i nesten 1000 år. Hva var det som fikk en fransk mann eller en dansk dame til å si at ja, nei, nå fer jeg. Nå reiser jeg gjennom halve Europa for å komme hit. Var det for å lege en ond rygg? Var det for å finne trøst i en bunnløs sorg? Var det for å be for noen de var redde for å miste? Eller hadde man altså da travle liv, der så mye handler om å jobbe eller å forsørge? Så man trengte litt tid for seg selv å tenke. Kristi traktus en odore, Kristi languen sin amore, mere sumen sin languore, corde motis factis ore, quem amabat coluit. Ic ne crinis, nec timore, mortis fractus, nec labore, for de her pilgrimene var at de søkte hit, og så ble de sluset gjennom mørket for å finne lys. For det brenner jo håp i hver eneste lille flamme. Og det her håpet, det må ha lyst opp veien for veldig mange mennesker. Lett å tenke at en bauta som Nidarosdomen, den er bygd en gang. Ferdig på første forsøk. Men sannheten er at Nidarosdomen, han er bygd opp, og han er bygd om flere ganger og flere generasjoner i 800 år. Og først på 1960-tallet så installerte de ordentlig elektrisk belysning. Første gang. Og sånn har vi mange blitt vant med å se Nidarosdomen. Den gangen så installerte de denne belysningen for at det skulle bli litt lettere å lese salmene i salmeboka. Men den viste jo ikke fram denne belysningen, alt som er der oppe. I flere år har restaureringsarbeidere, lysdesignere og elektrikere jobbet i de mørkeste avkroker på de smaleste steinhyller, flere titalls meter over bakken, for å lage en belysning i verdensklasse. Og nå kan vi endelig se resultatet. Dette er første gangen i historien at vi kan se opplyst de her fantastiske steinskulpturene, glassmaleriene og buegangene. Og det er jo som en åpenbaring å skue. For det kjennes jo åpenbart at dette rommet, det er bygd for å bli sett. Nå vises liksom takhøgda fram, kanskje på flere måter.
For selv om det her er selveste gravkirka til Olav den Hellige, så har det her rommet en skjønnhet, en åndelighet som treffer alle mennesker. For det er ganske typisk for alle kulturer, altså vi mennesker, vi strekker oss oppover mot lyset. For lyset, det er jo livet. Og det her lyset nå i Nidarosdomen, det skal fortsette å skinne for de som kommer etter oss. En myte sier at den dagen Nidarosdomen står helt ferdig, vil katedralen rase ut i fjorden. Men billedhogger Oddhild, han laget en skulptur av en murer som holder en stein i handa. Sånn sikrer denne lille muren at kirka aldri blir helt ferdig. Så hva gjør neste generasjon?